Godtfolk. Tusen takk for invitasjonen. Tusen takk for den jobben dere gjør i fagrådet med å holde oss, hva jeg skal si, på tå hev i forhold til å nå de målene som vi har satt oss i Soria Moria. Det er godt for oss, det er godt for den offentlige debatt, det er godt for resten av samfunnet, at man hele tiden blir minnet på de kjempeutfordringene som ligger på denne sektoren. At vi blir minnet på alle sammen. Vi som sitter og skal bestemme på ulike hold, enten det er i mitt departement på Stortinget eller i andre departement, at her er det store uløste oppgaver, at vi på langt nær er i mål, at vi ikke holder å vedta forpliktende formuleringer, men at formuleringene faktisk skal følges opp. Jeg kan kvittere ut det som Anne etterspurte. Det kommer en forpliktende opptrappingsplan på rusfeltet. Og husk på det, at denne regjeringen siden vi tiltrådte har levert 210 millioner kroner øremerket til rusfeltet. Vi ligger nå 210 millioner kroner over det nivået som man hadde foreslått i 2005. Det betyr at hvis man holder samme takt i opptrappingen, vel så er man ikke langt unna en milliard i løpet av de fire årene. Og det er, må jeg si, et ganske godt løft for russektoren. Men så er det jo heller ikke deres oppgave å påpeke det man er fornøyd med. Det er deres oppgave å påpeke det som gjenstår. Det er en rolle som fagrådet har som vaktbikkje, og jeg har stor respekt for det, og at man i den jobben er nødt til å si klart og tydelig fra. Og på samme måte som Erik Solheim sier at han hilser velkommen enhver kritikk og kritisk blikk på bistandsfeltet, fordi at feltet er avhengig av kritisk søkelys og offentlig debatt for å kunne utvikle seg og bli bedre. Vel, så har ikke vi noen problemer, men tvert imot hilse velkommen engasjement og kritisk søkelys på det som skjer av urett på rusfeltet. Fordi bare gjennom den kritiske debatten kan feltet utvikle seg, og vi og andre som legger premissene for politikken kan få innspill til hvordan man kan gjøre denne jobben enda bedre. Når jeg ser den titelen som jeg har fått på foredraget mitt, dagens rusmiddelavhengige rettsløse, så det er jo et retorisk spørsmål. Det har jeg lært på skolevalg. Man skal være forsiktig med å stille retoriske spørsmål, fordi man risikerer å få svar, og da vet man ikke alltid helt hva man skal gjøre. Jeg har en favoritt fra TV-serien om Svarte Orm, hvor Svarte Orm holder fram en potet. Og så sier hans tjener Baldrick, Svarte Orm sier, hva er dette for noe? Og Baldrick sier, jeg er overrasket over at du ikke vet det, herre. Det er et retorisk spørsmål. Nei, det er en potet. Så svaret på spørsmålet, er dagens rusmiddelavhengige rettsløse, er jo nei. Ja. Men jeg har ikke tenkt å stoppe der da. Fordi at selv om, som vi fikk høre her i innledningen, at dagens rusavhengige har fått rettigheter gjennom gjennomføring av rusreformen, gjennom innføring av pasientrettigheter, så er det likevel sånn at når jeg er ute og snakker med folk på felt, enten det er brukere, mine kanskje, mer uformelle ruskonsulenter som tar kontakt med meg på alle steder og til alle døgnets tider, så forteller man jo en historie om enkeltskjebner som ikke opplever at systemet er sånn som vi skulle ønske at det skulle være. Vi opplever avisoppslag om folk som ønsker behandling for
sine rusproblemer, som får beskjed om å stille i månedslange køer, hvordan folk opplever ørkesløse vandringer fra instans til instans i systemet, der fritt valg av behandlingssted oppleves som en flopp. Det eksisterer ikke, det er ikke mulig, man bare trekker på smilebåndet når vi sier at man har den rettigheten. Enkelttilfellene er jo så mange at vi må jo ta inn over oss at dette ikke fungerer godt nok. Likevel tror jeg at vi nok ikke skal svartmale helt. Vi må forholde oss til enkelthistoriene, til enkelttilfellene, men jeg tror at det også er mange som gjennom reformen, gjennom innføringen av rettighetene, faktisk har fått bedre og mer hjelp. Vi har jo nettopp fått resultatet av Statens helsetilsyn sitt tilsyn. Og det er ganske riktig sånn at her finner man brudd på brudd på brudd. Og det er et interessant poeng som ble trukket frem. Kanskje er det sånn at disse bruddene er noe vi nå får ordentlig avdekket, fordi at vi har nettopp fått disse rettighetene. Tilsynet sier at det er et godt stykke igjen før vi kan si at rusmiddelavhengige fullt ut får sine rettigheter. Jeg antar Lars Hansen kommer til å gå tungt inn i resultatet i rapporten. Men konklusjonen er jo også at på tilsynet, at dette tilsynet har vist at flere virksomheter arbeider systematisk med å forbedre sine tjenester, sånn at intensjonen med rusreformen av 2004 kan oppfylles. Det er også et funn som det er verdt å merke seg når vi snakker om hvordan rusreformen faktisk har fungert med hensyn på rettigheter. Jeg er også blitt bedt av fagrådet om å si litt om fristbrudd. Dette vet vi jo også en del om. NAV forteller oss at det for 2006 var innmeldt i alt 93 fristbrudd på rusfeltet, og at det var 22 som NAV ikke var i stand til å, som NP ikke var i stand til å finne annet behandlingssted for. Og så vet jo jeg, sånn som dere også vet, at de innmeldte fristbruddene ofte er, eller det er bare toppen av isfjellet, under disse 93 fristbruddene, som i et stort fagfelt kan være til å leve med, så ligger det store mørketall. Men vi har altså nå et system på plass som gjør at vi kan overvåke og reagere når det skjer brudd på de rettighetene som den enkelte pasient nå har. Så er det sånn at når rusreformen kom, så ble det ikke gjort endringer i pasientrettighetsloven, fordi man definerte behandling for rusmisbruk som en spesialisthelsetjeneste. Det utløses pasientrettigheter for alle som har bruk for en sånn behandling. Legene fikk i tillegg til sosialtjenesten rett til å henvise til rusbehandling. Man har rett til å få vurdert helsetilstanden innen 30 dager. Man skal ha i denne vurderingen en vurdering av hva slags behandling folk har bruk for, og hvordan videre instanser som skal behandle, og om man er rettighetspasient med rett til nødvendig helsehjelp. Disse retningslinjene gjelder ved alle offentlige sykehus. Det er rettigheter som ruspasienter har på lik linje med alle pasienter. Jeg vil også trekke fram retten til individuell plan, som noe som vi er veldig opptatt av. Og i behandling av ruspasienter, så tror jeg og tror vi at individuell plan og det å få den til å fungere på en god måte er nøkkelen til en vellykket behandling. Så ruspasienter har ofte en så komplisert og sammensatt sykdomsbilde i en sosial kontekst, som er sånn at hvis vi ikke greier å få de ulike tjenestene på ulike nivå, senest avdekket og påpekt i forhold til Oslo kommune,
hvis vi ikke greier å få disse tjenestene til å trekke sammen rundt den enkelte, så greier vi ikke å hjelpe folk. Og individuell plan er kanskje hovedredskapet for å få til det. Og vi ser at mange har kvia seg for å gå inn på individuell plan, fordi at de, nå tenker jeg på behandlingssida, fordi at det er oppsett veiledere på bruken av individuell plan har vært så svært og så komplisert og så komplekst at folk har vegret seg for å tre inn i det. Sånn kan vi ikke ha det. Så vi kommer til å utarbeide forenkla versjoner av veiledere om individuell plan, spesialtilpasset eksempler på veiledere for rusmiddelavhengige, sånn at vi kan få individuell plan opp og gå med ordentlig og fungerende ansvarsgruppe for alle. I forbindelse med rusreformen ble det ikke gjort noen helhetlig gjennomgang av helselovgivningen. Det har vist seg at det er nødvendig med enkelte justeringer og enkelte presiseringer av pasientrettighetsloven etter rusreformen for at man skal tilpasse og få disse fulle rettighetene slått inn. Vi har hatt et forslag ute på høring som vi om kort tid kommer til å oversende Stortinget. I høringa så blir det foreslått å lovfeste for eksempel retten til valg av sykehus for alle behandlingstiltak for rusmiddelavhengige. Vi har hatt et rundskriv ute som har gjort at denne retten i praksis skal være til stede, men nå har vi altså foreslått å gå skrittet videre og sørge for å få den ordentlig kodifisert. I denne oppryddingen så kommer vi også med en egen hjemmel for å utarbeide forskrifter for LAR. Og det er ganske riktig som det ble henvist til i denne utmerkede oppsummeringen av den fantastiske Soria Moria-erklæringen, at denne regjeringen er svært opptatt av at LAR skjer i en sosialfaglig kontekst. Det er et tungt ansvar, og ikke uten dilemma, når man medisinerer folk med så sterke og vanedannende medisiner som gjennom LAR. Og for at vi skal kunne forsvare å gjøre det, så må alternativet være verre, og det mener vi jo at det er. Men det minste vi kan gjøre er jo å tilby folk som vi medisinerer så tungt og så sterkt, med medisiner som vi vet er svært skadelige på lang sikt, at vi tilbyr et ordentlig sosialfaglig oppfølgingsprogram. Det er vi meget, meget opptatt av. Når vi kan peke på at det har skjedd brudd, når vi kan peke på at at vi fortsatt ikke har fått reformen til å fungere helt sånn som vi vil, så handler det også om at det har gått rimelig kort tid siden vi vedtok reformen. Det er mye omstillinger som skal gjøres, både i helseforetakene og på alle nivå. Folk har fått nye oppgaver, folk har fått nye samarbeidspartnere, folk har fått nytt regelverk å forholde seg til, nye rutiner som skal utarbeides og ikke minst etterleves. Og vi vet at det å omdefinere et område fra å være en sosialtjeneste til å bli en helsetjeneste ikke er noe som går smertefritt. Så det er mye som følger ved å være en spesialisthelsetjeneste. Man har plikt til å ha pasientjournal,
førerpasientjournal, man har taushetsplikten, man har meldeopplysningsplikten etter helsepersonelloven, og man har fått andre tilsynsmyndigheter og så videre. Målet er jo at helse- og sosialfaglige tradisjoner nå skal smelte sammen i en slags høyere enhet til beste for pasienten, levere bedre resultater. En viss ydmykhet må vi også ha i forhold til folk i sektoren som strekker seg, som forsøker å gjøre så godt de kan, de som i sin daglige jobb skal sette reformen faktisk ut i livet, at man ikke alltid greier å nå helt fram så fort som vi skulle ha ønsket. Vi har jo hatt en evaluering av rusreformen, som dere vet veldig godt. Vi var nok mange som var spent på hva evalueringen fra Iris ville si. Den slår fast at det har vært høy aktivitet, det har vært stor innsats, vi har fått flere behandlingsplasser, den helsefaglige bemanningen har økt, samarbeidet mellom tjenestenivåene, samarbeidet innad i spesialisthelsetjenesten har blitt bedre. Det er en klar økning i bruken av individuell plan, og ifølge evalueringen så har rusmiddelavhengige fått bedre tilgang til somatiske og psykiatriske helsetilbud, og kommunene har, og også i de trange kår under den forrige regjering, opprettholdt og til dels økt sin innsats i forhold til rusfeltet, i stedet for å skyve ansvaret over på spesialisthelsetjenesten, som var en av de konsekvensene som mange hadde fryktet. Så hovedintensjonen med rusreformen er innfridd. Man har fått bedre tilbud, flere har fått hjelp, tilbudet er faktisk blitt mer helhetlig. Så er det sånn at vi ikke slår oss til ro med dette. Vi følger opp Soria Moria for at de fine målsetningene der faktisk skal bli en virkelighet. Bare helt til slutt. Si at vi lanserer begrepet sist inn, først ut for sektoren. Med det mener vi jo selvsagt at rusfeltet, som var sist inn i spesialisthelsetjenesten, nå er først ute med en veileder. Sånn at rusfeltet kanskje kan være med på å sette en standard for den øvrige delen av spesialisthelsetjenesten ved å ha en god og gjennomarbeidet veileder. En veileder som jeg jo vet, den har jo sin forhistorie, for å si det på den måten. Når vi jobber med rusfeltet, så blir vi kanskje mer enn på noe annet felt konfrontert med verdier. Det handler om i dypeste forstand solidaritet. Det handler om den solidariteten som vi viser som enkeltmennesker med folk med rusproblemer etter fattig evne. Men det handler også om den samfunnssolidariteten som vi skal vise, både i forhold til enkeltmennesker, folkene rundt enkeltmenneskene, men også de store samfunnsmessige grepene som vi må være villige til å ta for å hindre at folk blir rusavhengige, at vi evner å se at kanskje de aller viktigste grepene på forebyggingssiden er de grepene som tas andre plasser enn på rusfeltet. Skal jeg ikke sitere den store filosof Gro Harlem Brundtland om at alt henger sammen med alt annet. Det gjorde jeg det jammen likevel. Men det er like fordømt riktig. Så denne regjeringen fører altså en politikk som prøver på alle områdene
å utjevne sosiale ulikheter, gi folk en meningsfylt jobb, gi folk like rettigheter til å få seg en utdanning og delta i samfunnslivet. Det er kanskje den viktigste forebyggingen som vi gjør. Så skal vi også ha en tjeneste på rusfeltet som sørger for at de som får behov for hjelp, møtes med individuell behandling og ikke minst med verdighet og respekt på alle nivå, sånn at folk hjelpes til å mestre sitt eget liv og få muligheten til å strekke seg til å nå sitt høyeste mulige potensial som mennesker. Dit er det jo vi vil, men hun brukte 5 minutter lenger. Så, ja. Dit er det jo vi vil alle sammen. Takk for meg.